Jeg festet fugleneket til stammen på kirsebærtreet med 2 meter lange taustumper. Det henger fremleis at et løv oppe på ei av de høye greinene. Hva det som holder meg oppe? Senere står jeg med søppelpåsen i handa og ser neket lyse mildt i blåskumrende desemberskugge under stjernehimmelen. Hva det som heller oss i Sihan? I Sihan. I det runde, solide trefatet vi fikk i bryllupsgave for over 30 høster siden. Lyden av nøtter som ruller mot tre. Brått dulta vi borti hverandre med våre vinterkledde kropper og stopper. Du åpner ansiktet og ler. Jeg klemmer armen din mjukt. Alt det vanskelige i året som var, vært visket ut av angen av kvae og gran. På lille julaften henger du førsteklassenissene til barna våre opp, sammen med skjør julepynt, arvet fra 2 heimer. Gjennom dampen fra gløggen ser vi på anletet til hverandre, preget av å veve våre erfaringer sammen. Smilet ditt får brått alt til å smake av mandel, kanel,
og varm vin. Hva er smaken av nytt liv? Komme inn i stova morgenen etter og kjenne sinnet nøle ved angen av grønne nåler. Hva er dette for en djuprød glød? Hva er dette for ei levende aning? Fyller rommet med høg tid.